Del 2. Nå lager vi en ny film nå. Og faktisk, nå skal Logan være med, og lillebroren min. Jeg må på to. Hva kan du si da? Jeg får det på do. Ja, det må du virkelig være. Det er gått 30 år nå. 30 år? Du kan ikke være på do i 30 år. Nei. Nei, det kan du ikke, Foxy. Ja, det er jeg virkelig enig med. Men i dag skal vi lære om bokstaven bæsj. Men bæsj er en type ting som går ut av rumpa di, jo. Jeg er enig. Nei. Jeg ledde. Nei, det sa jeg også. Bæsjer er en type ting som er fint. Ja, sin bæsj er kjempefint det. Nei, det er det ikke det. Samme. Samme til deg også. Er det noen som kan si noe om bokstaven B da? Si det. Ja, jeg kan si det. Så hva er det for noe? Nytt! Hei, det gjør ikke sånn mot meg, Gone Friday! Jo, det gjør jeg. Men bæsjen min er tynnere enn din. Er vi snart ferdig med skolen? Alle tar!